Espero, pero después de Godt nyttår. Godt nyttår. Visst, du är hemma. Jaså? Jag är ute alene, jag sov morgonen en gång. Följer du att jag har gjort något galt mot dig på något sätt? Nej, jag har aldrig något ont. Nej, jag ville bara be om ursäkt för dem. Så jag menar inte att komma emellan dig och Cecilia på något sätt. Er det Cecilie som fortjener den største unnskyldningen? Ja, det var
var det det jeg ville si. Hei. Hei. Hvor har du vært? Sant. Vi har prøvd å ringe deg. Jeg skal flytte. Til Bergen. Hvorfor det? Jeg skal flytte tilbake til faren min. Eller jeg må flytte tilbake. Kan ikke du bestemme deg selv? Du er 16. Hva med skolen da? Her er vel skole og sånn der borte også. Kjære Peder, jeg håper du ikke er sint på meg, for jeg ikke har skrivet til deg før. Jeg har forsøkt mange ganger. Jeg håper du er sammen med Cecilien, at alt er slik det var før dere traff meg. Jeg mente ikke å ta henne fra deg, eller bare ha henne som en venn for å kunne være sammen med deg. Du har sikkert glemt det. Den gangen lagde vi engler i snøen. Din engel ble så fin. Den rørte borti min. Jeg var nødt til å kysse deg. Du tror sikkert ikke på mirakler, men det var et kyss som fikk snøen til å smelte. Jeg skulle ønske du hadde sett den regnbuen jeg så akkurat da. Ikke bli sint på meg. Vær så snill. Og ikke tenk stygt av meg. For da jeg skjønte hvor glad jeg var det, at jeg virkelig var forelsket i deg. Hilsen din, Stian. Remember me. Please remember.
the rain. I shall not see the nightingale.